Yes, da folkens. Og hjelp på Storsjøen. Sammen med selveste Roger. Det er Storsjøen, store sønn. Han tok meg med mange flotte plasser i dag. Ikke verdens beste bet, men vi hadde en time som det bet veldig bra. Og vi fikk 8-10 abbor og en 3-4 jedder. Største abboren i dag på 1100. Så det var artig. Følg med. Så ses vi et vann der. Deilig. Se, jedde. Jedde, jedde. Ja, ja, ja. Bra start. Det er fint. Ja da. Agnfisk. Abbor. Ja da. Nei! Der da, endelig! Føles gjeddeaktig av dette, altså. Men er det abbor, så er den svær. Det er nok gjedde, Roger, dessverre, men... Ja, det sier vi i sted, det. Ja, det er nok det, altså. En tok som har gjedde. Jeg blir glad hvis det er abbor, men jeg er nok redd av gjedde. Oi, det er svær abbor! Ja da! Deilig! Fy faderen og sprek han her! Ja, det er kaldere vatnet. Fy faderen, altså! Nice. Nå får du vel leve. Bye bye! Her har vi den igjen. Ja da! Han er sterke i dag, altså! Den er fin enda, også. Åh, det er så deilig! Hva skjedde der? Ja, men jeg hadde på svær fisk. Det så du. Ja. Der. Åh, deilig! Åh, den er tung. Dette er ikke abbor. Hæ? Jo, dette er ikke abbor. Det kan ikke være abbor, det, Roger. Nei, det var ikke det. Synd. Jeg kjente det, for jeg la den på bånd, og så bare lot det ligge der, og så plutselig så begynte det å le på seg, så... Her satt den. Nå tør jeg ikke å si noen ting. Det føles som gjedde. Det er nok det, men... Jo, det er røyken. Ja, det er skjøtten. Nei, jo! Den var helt gæren, denne. Der mistet jeg. Det var svær abbor. Ta med den. Ja, ser litt sånn hvis det ikke så er en fet abbor, altså. Da er det en ny pers. Ja. Ja. Der er fisk. Neida, det var abbor. Den er feit! Herlig! Så deilig, Roger. Jeg sa det, de er jævla... Det lukta litt gjedde. Ja, samme som jeg fikk forrige uke.